Dagen. Hjertelig velkommen til Midt på dagen i dag den 13. juni. Mitt navn Gøril Helene Kristoffersen, og det jeg som skal være med og lede denne sendingen de neste to timene. Så jeg håper at du der hjemme bare kan sette deg godt til rette, senke skuldrene og være med oss, fordi at vi har mye fint på programmet de neste to timene. Herlige vitnesbyrd, vi skal snakke om Israel, vi skal snakke litt om sommerkonferanse som kommer nå til helga, så det er mye variert. Førstemann ut i dag er jo Ruben André Lie. Han hadde en tøff start på livet og hadde ingen håp om at det var noe framtid for han, men så møtte han den levende Jesus, og vi skal få høre hans historie veldig snart. Videre så kommer Håkon Sengsvold, som er leder for Israel-kanalen, innom. Han har jo vært på Jerusalem Prayer Breakfast nylig, vært i Israel, og han er jo også oppdatert på situasjonen der, så en liten oppdatering fra han skal bli veldig bra. Vi skal snakke med Martin Gavea, som fikk et møte med Gud og ble frelst for ikke lenge siden, og han er bare så begeistret for dette nye livet og det å kan leve i relasjon med Jesus og i den hellige ånds ledelse. Så det blir herlig å snakke med han også. Og så, som jeg nevnte, sommerens første konferanse som vi skal se her på Visjon Norge, den starter allerede i morgen, det er på Bildøy. Og de har jo et fantastisk program med masse spennende. Så Trine Over og Hansen kommer innom oss for å snakke litt om det. Så har vi jo selvfølgelig som alltid en quiz også i dag. Og har du mulighet til å være med på den, så er det mulighet til å vinne en flott bok som vi gjør trekning på i slutten av sendingen. Spørsmålet i dag er, hvem var den første kongen i Israel? Så vet du hvem det var som var den første kongen Israel hadde? Folket ønsket seg en konge, og de fikk det. Og har du svaret på det, så sender du det inn med kodeord MPD til 2210 med svaret ditt og navn og adresse til 2210 altså. Og i dag har vi en kjempefin bok, vi har hatt den før, jeg har intervjuet han som har skrevet denne boka, det er en bok av Harry Rødner. Svike, hva regjeringen og kongen i eksil visste om utryddelsen av de norske jødene. En veldig sterk og viktig bok. Så hiv deg med i konkurransen, så kanskje vinner du denne til deg selv, eller det kan være en gave til noen andre. Så før vi går videre i sendingen, så har jeg et ord for dagen, og det er fra Johannes 8,36. Og der står det, «Får da sønnen frigjort dere, da blir dere virkelig fri.» Og jeg tenker, det er jo mye man kan, mye vi mennesker kan være bundet av. Det kan være alt fra narkotika, alkohol, angst, depresjon, dårlig selvfølelse. Men det som er så fantastisk, det er at når man tar imot Jesus, hvis man holder blikket festet på han, og velger å gå på hans veier, heller enn sine egne, så vil man oppleve det at ting bare slipper mer og mer taket, og man blir mer og mer fri. Så den sønn får frigjort, han blir virkelig fri. Og vi skal snart snakke med vår første gjest, og han kan virkelig vitne om hvordan Jesus har gitt frihet i hans liv. Og nå har jeg med meg en som virkelig har fått oppleve den kraften, og det er Ruben André Lie. Hei! Ja, hei! Hei, hei! Der er du, så fint å se deg. Ja. Ja, du er Ruben, du er gift, du er tobarnsfar fra Vennesla, du brenner for Jesus, du er engasjert med å hjelpe mennesker både som sliter med rus og andre ting.
Og du ser bare sunn og flott og glad ut der du sitter. Men, ja. Men jeg tenker på, du hadde en veldig tøff start på livet. Kan du ikke fortelle litt om det? Ja, jeg er jo ikke født med kanskje de beste kortene på hånden da. Så det er jo født inn med en mor som sleit med narkotika, og en far sleit med narkotika. Så jeg følte meg jo, hadde veldig mange vonde og vanskelige følelser når jeg var liten, og sleit på skolen, og mange rare folk som kom på besøk til oss. Så det endte jo med at til slutt jeg begynte å ruse meg som 12-åring. Og det trappet seg jo fort opp, siden mange i slekten min ruste seg. Så det ble jo fort, begynte med sprøyter, og ja, trodde liksom ikke livet hadde så mye å by på. Det var liksom friheten jeg fant med å bruke narkotika da. Da slapp jeg å føle på alle de vonde tingene. Og du sa du hadde ikke noe... Du hadde ikke noe håp eller noen tanker på at det fantes noe annet for deg, eller at det var noen vei ut av det heller? Nei, mor mi døde jo når jeg var 20 år av overdose. Og etter hun døde av heroin, så begynte jeg selv med heroin. Og jeg tenkte vel egentlig at jeg også kom til å dø sikkert før jeg var 25 år av å bruke stoff. Så det var ikke noe særlig håp. Nei. Og da gikk spiralen fort nedover når du begynte med heroin. Ja, det gikk den fort nedover, og det var noen overdoser. Men så var det... jeg hadde jo prøvd å være på litt forskjellige sentere og sånn. Men det var egentlig mest bare for å slappe av litt og legge på meg, så jeg kunne gå ut og være klar til neste runde. Ja. Men så var det jo spesielt et kristensenter jeg var på oppe, det heter Grubli rehabiliteringssenter. Og der var det jo noen fantastisk gode kristne mennesker som var. Og de fant jo veldig nåde til meg. Men jeg var der jo ganske mange ganger og ble kastet ut. Men så var det noe jeg forstod, de hadde noe som ikke jeg hadde da. Så jeg ville liksom alltid tilbake der. Ja. Så de ba jo sikkert mye for meg, og så var det jo... var en gang jeg var der, så var jeg liksom i Sandnes, og hadde vært og stjelt en bil, og hadde liksom med meg narkotika, og skulle ha dette med meg opp på senteret for å selge og dele med vennene mine der. Men så var det, når jeg var i Sandnes, så var jeg i bilen og jeg ruste meg, så plutselig kom liksom en stemme som talte til meg på innsiden, som liksom bare sa sånn, bare la dette være, det går bra, reis opp igjen. Og på en eller annen merkelig grunn så var det sånn veldig betryggende, så jeg reiste liksom bare fra dette da. Jeg kastet ikke narkotikaen og tørket ikke vekk fingertrykkene eller noen ting. Jeg ringte opp, og de kom jo og hentet meg, og så kom jeg opp igjen på dette senteret. Og så gikk det vel sånn 14 dager. Så fikk jeg en telefon fra farfaren min at nå ligger farmor for døden på sykehuset. Og når jeg var liten, så betydde farmor og farfar alt for meg. For jeg var der veldig ofte sånn i helgene, og det var liksom der jeg kunne få slappe av, og jeg følte meg trygg, og jeg følte meg elsket på en annen måte. Hjemme hos mamma sånn, så måtte jeg liksom være en flink gutt og rydde vekk før barnevernet kom og lyge til politiet og sånn. Så de liksom hadde stor... Ja, så det var veldig hardt når hun lå der for døden. Og de hadde ikke så mye respekt for at hvis jeg hadde rust meg, så hadde jeg aldri kommet på sykehuset der.
da hadde jeg liksom holdt meg vekke. Så det var jo en velsignelse at jeg hadde blitt kalt opp og var rusfri og fikk komme inn der på sykehuset. Og så var det når jeg var der, så var det jo veldig sånn tungt og vanskelig å se hun ligge der og kaste på pusten og lå for døden. Og... Men så hadde jeg jo veldig mange venner som ruste seg på sykehuset, og de liksom sånn, å, stakker deg, vil du ha noe? Var det greit? Men da kom den der stemmen til meg igjen og sa, nei, nå skal du gå. Så gikk jeg bort gjennom på sykehuset, og så sa han, gå inn den døra. Så gikk jeg inn, og da kom jeg liksom på, det var sånn kapell som var på kirka. Og da når jeg kom inn der og kom frem til alteret, så lå det en sånn en slags bibel der, med sånn bibelvers på hver side. Og så sa han, les. Og det første jeg leste var, og bli ikke full av vin, for det fører bare til utskeielser, men ble fylt av ånden. Og da var det liksom, når jeg leste det, fikk jeg liksom både som en åpenbarelse om at jeg ikke tar imot den narkotikken, ikke la djevelen ødelegge for det. Og så tenkte jeg bare, boka og les igjen. Og da leste jeg, se jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde måltid med ham og han med meg. Og da var det liksom, jeg bare kjente at Jesus bankte på hjertet mitt. Og hvis jeg sa ja til å holde måltid med ham, så kom han inn. Og så da bare datt jeg ned på kne og begynte å be for første gang i mitt liv. Og det bare liksom hele himmelen kom inn i det rommet der. Og det var liksom bare et lys som kom inn i meg, og bare alt mørket liksom bare måtte gå ut. Og ja, så det ble liksom bare en helt født på ny, en skikkelig omvendelse der. Ja. Wow. Ja. Fantastisk start. Ja. Ja. Så det var liksom starten på min reise med Jesus. Ja. Og da skjedde det noe, altså da hadde det skjedd noe på innsida og ting. For du sa du som hadde vært helt håpløs. Hvordan føltes ting da? Ja, nei, det var faktisk litt skummelt og litt sånn rart. For når jeg kom opp igjen på dette senteret da, så bare plutselig begynte jeg å måtte tilstå alt. Jeg måtte fortelle alt. Jeg sa hvordan jeg lurte de, hvordan jeg tok urinen i mikrobølgeovnen for å varme opp tisse så det så ut som jeg var rein. Og bare sannheten liksom bare velta ut av munnen min. Så det var, nei, det var herlig. Så da begynte jeg jo å få håp for fremtiden. Og, ja. Ja, wow. Ja. Det var ingen tvil om at den hellige ånd var tatt bolig på innsida. Nei. Nei. Ja, og da fikk du håp for framtida, og jeg vet at ting du fikk jo til en viss grad orden på ting da, selv om det var mye du fortsatt sleit med, men ja. Ja, så det ble jo, så reiste jeg videre til Loland behandlingssenter. Og livet der ble jo litt vanskelig, og så ba jeg til Gud om jeg trengte en kone. Så fikk jeg, kom kjæresten min opp på senteret der, eller en jente der, som jeg ble forelsket i. Og så flyttet vi sammen og fikk barn sammen, og vi utdannet oss. Men så, vet jeg ikke, det var en eller annen plass, så ble jeg veldig opptatt av å tjene penger og bygge hus og... Vet ikke, jeg ble veldig alene og hadde ikke så mye fellesskap lenger. Mm. Og du ble bare tatt av denne verdens bekymringer. Ja, så liksom, ja, nå skal jeg klare det. Og så plutselig så kom jo smerter i begge nakken mine. For når jeg er liten så har jeg jo levd veldig mye usikkerhet og vært redd. Og vært mange rare folk hjemme hos oss og slåsskamper. Og så plutselig så måtte jeg begynne å... triks og fikse igjen for å klare å jobbe. Så begynte jeg å selvmedisinere meg, og så til slutt så sa legen, nei, dette går ikke, du kan ikke være snekker.
Altså uførte hun meg, og så gir de meg masse sterke medisiner. Og da forandret jeg meg jo bare helt. Og det ble liksom, i stedet for at jeg bygde meg opp, så begynte jeg liksom å grave meg ned og ned og ned. Så da, til slutt, så gikk det jo så langt jeg ble tatt av kjæresten og kastet ut og begynte å selge stoff igjen og ble bare sprøere og sprøere. Og til slutt hadde jeg ingen sofa å sove på eller noen ting. Så sov jeg på rutebilen. Så tenkte jeg, nei, dette går ikke, det må være noe mer. Og så gikk jeg på NAV og spurte om hjelp. Og så sa de, du kan gå ut i parken, der sitter det noen folk, kanskje de kan hjelpe deg. Og når jeg kom ut der, så treffet jeg jo en dame som heter Toril Gustavsen. Hun er jo sjef på ettervernet i Philadelphia FOS. Og hun liksom bare, ja, vi kan hjelpe deg. Og hun tok meg med og kjørte meg til en hytte de hadde på. Så jeg fikk liksom være der og landet litt, og så kom det mange snille, gode, kristne damer fra Philadelphia, som litt eldre, som snakket med meg, og vi snakket om Gud igjen, og liksom jeg fikk tent liv igjen da, og fikk koblet meg på Jesus igjen, og så kom jeg inn på avrusning, og så kom jeg opp på en plass som heter Landeskogen, og da, det er jo for 5 år siden. Ja. Og da liksom hadde jeg bare en bønn til Gud om at meg og kjæresten, vi skulle bli sammen igjen. Vi skulle gifte oss, så jeg skrev det på en bønnelapp. Gifte meg med Monica. Ja. Og nå har det gått 5 år, og jeg har gått 2 år på bibelskole. Og vi gifte oss nå på fredag, og det var bare helt fantastisk. Wow, gratulerer. Ja, takk. Med at du er nygift, ja. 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 Ja, halleluja. Så du egentlig hadde mistet alt og nådde bunnen ja. Igjen. Ja, men så er Jesus alltid med meg. Ja, han hadde ikke sluppet. Han var der liksom hele tiden. Nei. Ja. Ja. Var... ja, hvor viktig har det vært nå, jeg tenker, i disse, etter du kom tilbake, da, dette med å pleie denne relasjonen med Jesus, og det at du har han med ja. I hverdagen, og har fokuset ditt på han? Det er det viktigste. Jeg får frysninger nå, så det er jo det første jeg gjør hver morgen, det er å snakke med han, og det siste jeg gjør hver kveld er å snakke med Jesus. Han er jo min venn, han er min herre, han er min Gud, han er alltid med meg. Uansett hvordan jeg føler og har det, så vet jeg han er der. Så det er liksom en trygghet. Og det har liksom bare vært så viktig for meg nå, er å liksom, det å leve i lyset, og være ærlig, og ikke ha noen sånn luringer, eller jobbe svart, tjene noen ulovlige penger. Være liksom helt ærlig med alt. Det er ærlig, når jeg har det vondt, så sier jeg har det vondt. Når jeg har det bra, så kan jeg si jeg har det bra. Ikke liksom trenger å lage en fasade eller lyge. Så det å leve i lys og være nær Jesus, det gjør livet lett å leve. Ja, amen. Og så tenk at han leder skritt for skritt og viser en, ønsker å vise en i alle de små tingene, hva man skal gjøre for å bli gjenopprettet og leve i frihet. Og det er mange ting han har vist deg underveis, som du var inne på, ikke sant? Dette ja. Med å være ærlig og sånt. Ja, det er så mye mer jeg kunne fortelt. Og, ja. Tilgivelse liksom, var du inne på. Tilgivelse nevnte du til meg tidligere også, har vært en nøkkel. Ja, det var veldig viktig når jeg var på bibelskolen. Så var vi på noe som heter hjertefokus. Og da var det liksom det å tilgi seg selv, men også tilgi alle de andre som har gjort vonde ting med meg. Den der friheten med å si, ja, Jesus, jeg tilgir deg og gir det til deg, så må du bare hjelpe meg å leve med det hver dag. Så det er liksom å ta et valg om å tilgi, at du ikke trenger å føle at du er tilgitt, men det er det valget, og ja, det er så viktig. Ja. Er det andre ting som du opplevelser eller noe som har vært viktig i denne vandringen?
det jo den gjennomrettelse med familien min og barna mine. Jeg føler jeg en god far. Jeg føler jeg en god ektemann. Og det den freden jeg har på innsiden nå. Når jeg går med Jesus, er det fantastisk. Ja, halleluja. Ja, du, er det noe du vil si til slutt? Jeg tenker, kanskje sitter noen der ute som selv går gjennom tøffe ting, som selv synes det er vanskelig å se håp, enten det er rus eller andre ting som de er bundet av. Er det noen ord du ønsker å si til slutt til de? Ja, det er det å være ærlig, tørre å være ærlig og tørre å be om hjelp. Og hvis du ikke er ærlig og ikke ber om hjelp, så er det vanskelig. Folk kan ikke forstå hvordan du har det eller hvordan du føler det. Og det er også det når du ber, så stol på Jesus, selv om det ikke alltid svaret kommer sånn som du vil. Så hvis du bare legger det i hans hender og stoler på ham, så kommer freden. Så vær tålmodig. Ja. Amen. Ja. Amen. Og hva ligger foran for deg nå? Du har akkurat gifta deg, du lever familieliv på Vennesla, og du brenner for å hjelpe andre. Ja, så nå er jeg jo 2 dager i uka. Jeg er jo nede i Philadelphia og hjelper og henter mat og deler ut til de fattige. Og så er det 2 ganger i uka så jeg med å jobbe der jeg bodde. Så nå er jeg liksom med der som en... Ja, så det er veldig gøy. Ja. Så ting ser lyst ut. Ja, og så en måned skal vi på ferie. Ja, da blir det bryllupsreise. Ja. Ja. Da skal vi ned til Spania. Å, så herlig. Ja, du, da må bare Gud velsigne deg og familien din og i alt det dere tar dere for videre, og ha en velsignet god sommer. Og så må du ha tusen takk for det at du ble med her i dag og fortalte om din sterke historie. Jo, takk. Ha en velsignet sommer du også. Tusen takk. Vi skal presentere ukas produkt fra Visjon Webshop. Visjon Webshop har mange flotte produkter, og denne uka så er det Energi Plus. Føler du deg sliten, uopplagt eller trøtt, og ønsker deg mer energi? Bruk Energi Plus og få overskudd på energi hele dagen. Yerba mate og russisk rot gir deg rask og sterk energi om morgenen. Q10, ginseng og rosenrot gir deg energi for dagen. Energi Plus bestiller du på visjonwebshop.com eller ring 32 21 13 14. Og nå har jeg med meg Håkon Sengsvold, som er leder for Israel-kanalen i studio. Takk for du kunne bli med igjen, Håkon. Bare hyggelig det. Ja, og du har jo... Ja, nå er det vel... Hvor lenge siden er det du kom fra Israel nå? 1. juni. Det var 1. juni, ja. Og da var du for andre gang etter 7. oktober. Men tredje gang, faktisk. Oi, det var tredje gang, ja. Ja. Hva var det som bringet deg dit denne gangen? Først av alt så var det jo Jerusalem Prayer Breakfast som gikk av stabelen der nede, og det var vel hovedgrunnen til å reise. Og så når man først er i Israel, så prøver man å lage litt programmer også, så det ble faktisk tid til et intervju som jeg gjorde. Så var jeg så uheldig at kofferten min, den ble ikke med siste biten, så den ble igjen i Paris, og da ble det litt sånn krise, og man må ut og shoppe da, for å man skal møte i Knesset, ikke sant, og ha suit and tie, ikke sant? Så det ble shopping også. Det ble litt shopping faktisk, ja, og en sak med forsikringer og sånn, med forsinket bagasje da, så det løste seg jo greit da, men det okkuperer jo en god del av den tiden som man ellers kunne ha brukt produktivt der nede da, så det er litt uheldig da. Ja,
Men du fikk gjort det du skulle likevel. Jerusalem Prayer Breakfast, kan du ikke fortelle litt om det? Ja, det er jo altså Albert Veksler som startet dette her, eller kom med ideen og har blitt da leder for dette her. Sånn, så var det jo, man pitchet jo dette her til presidenten i Israel, Reuven Rivlin, som syntes at dette var et godt forslag, og gikk inn for dette her. Og det var i 2016, så var det 2016, 17, 18, 19, og så har det jo vært covid, og så har det vært litt, et par år som det var digitalt. For de som var i Israel, så var det jo greit, liksom, men så har vi hatt det da i 22 og 23 og nå i 24 da. Ja. Så vi hadde jo også i Stockholm, som vi var i april. Jeg har vært med der nede i 2019 i Israel, i Jerusalem. Ja. Så det er et veldig fint arrangement hvor man fokuserer på dette her, at jøder og kristne kommer sammen og ber om fred for Jerusalem. Veldig mye fokus på bønn. Ja, og du, som du sa, du har vært der flere ganger, du har vært der før. Hvordan opplevdes det å være der denne gangen? Forskjellen, og det må jeg si også når det gjelder Stockholm da, det er jo tilbake igjen til min første erfaring i 2019. Mm. Det er jo selvsagt at nå er vi jo i en veldig spesiell situasjon etter 7. oktober, mm, hvor Israel er i krig, og vi ser liksom hvor verdenssamfunnet faktisk nesten går imot Israel. Heldigvis, og USA står fortsatt med. Man støtter Israel i forhold til Iran, for eksempel, som vi så når vi var der nede i april, mm, med disse rakettangrepene og droneangrepene som kom fra Iran, at store aktører sånn som Storbritannia, Frankrike, USA faktisk da står på Israels side veldig klart og er med å skyte ned disse rakettene som kom igjen. Så det er veldig positivt. Samtidig så blir Israel presset. De får liksom ikke skapt fred. Det er en terrororganisasjon som har tatt over styringen på Gaza. Gaza har jo vært jøderent siden 2005. De har alle muligheter til å kunne utvikle dette her til å bli en perle i Midtøsten, men har altså brukt disse årene som har gått, alle pengene som har kommet inn, har kun gått til korrupsjon og til å bygge opp disse tunnelnettverkene som er sinnssykt stort under Gaza, og med tanke på å bruke det som er en krigføring mot Israel, og det er det vi så resultatet av 7. oktober. Mm. Så for Israel så er det jo da viktig at Hamas blir utslettet, og at man får da vennligsinnede arabere tilbake igjen, som man kan ha bygge en relasjon med. Mm. Det er det de ønsker, og dessverre så virker det som at hele verdenssamfunnet på en måte saboterer den militære delen her, så lik. Vi har gisler som fortsatt sitter fanget på Gaza. Vi snakker om 120 gisler fortsatt. Og det er klart, dette her er jo veldig viktig for Israel å få dem tilbake igjen. Så de har jo nå da gått inn på en fredsavtale som FNs sikkerhetsråd har launchet. Dessverre så er jo Hamas er jo imot dette her og vil ha denne krigen gående fortsatt. Så det er jo dette bakteppet som vi har når det gjelder Israel. Så utifra hele den situasjonen der sånn, så er jo viktigheten av å stå for Israel er jo utrolig mye mer skjerpet da. Og derfor så kjennes det så mye bedre ut og så mye mer riktig i dag enn i 2019. Da har vi hatt en lang periode med det har vært konflikter, men de går over etter en uke eller to eller tre, mm, og så roer ting seg ned, og så kommer et blaff igjen. Men nå har dette her pågått i 8 måneder, mm, og den alvorligste konflikten, den verste katastrofen som har skjedd mot Israel og det jødiske folket siden 2. verdenskrig. Så det gjør jo at når vi som kristne står for Israel, så er jo dette her en utrolig mye mer aktuell situasjon da. Og derfor er det også veldig viktig at vi er i Israel og viser vår støtte. Mm. Og jeg har jo sagt det før også, at når vi
er der nede, så blir de satt pris på. Du ser folk som står med tårer i øynene fordi at de opplever at vi kommer med kjærlighet, vi kommer med håp og så videre. Og det er jo noe av det som blir formidlet gjennom virksomheten til Jerusalem Prayer Breakfast også, så det har vært veldig, veldig, veldig bra. Absolutt. Hva sitter du, altså når du er kommet tilbake igjen, hva, er det noe som har gjort sterkest inntrykk eller som du sitter igjen med? Jeg vil vel si det sånn at en av de som talte der nede, Nick Vujicic, han er født uten en serbisk mann som er født uten armer og bein, som lever som en familiefar tross sine handicap, og som har blitt et talerør og en profetrøst. Han hadde et budskap som gikk rett inn i hjertet mitt, og det er liksom, hva vil Gud at jeg skal slutte med av det, hva vil Gud av det som jeg gjør at jeg skal slutte med, hva vil Gud at det som jeg ikke gjør skal jeg gjøre, og hva vil Gud av det som jeg gjør som han synes er bra at jeg skal fortsette med. Og jeg tenker jo da på dette her med vår situasjon i Norge spesielt da, hvor landet vårt, regjeringen vår, går så imot Israel som de gjør, og det er den klart mest antisemitiske regjeringen vi har hatt siden 2. verdenskrig. De går altså imot Israel, og vi ønsker jo å dra Guds velsignelse nedover landet vårt. Og hvordan gjør vi det? Jo, ved at vi velsigner Israel utifra 1. Mosebok 12. Og jeg tenker jo at det regjeringen vil gjøre er å dra forbannelse nedover landet vårt. Og jeg tenker i den sammenhengen så er det jo viktig at vi står opp for landet vårt også. En annen av de forkynnerne som var der nede er Billy Brim, en kvinnelig profetrøst fra USA. Og hun tenker jo at det er fortsatt håp da, ikke sant? Men Norge dukket opp sammen med Irland og Spania som de landene som nå i slutten av mai måned anerkjente Palestina som egen stat. Det er ikke noe nytt at land anerkjenner Palestina som egen stat, men det spesielle med at Norge nå gjorde det sammen med disse tre, det er jo at dette skjer midt i denne konflikten som en belønning til Hamas for den terroren de faktisk har gjort. Så utifra det så var det jo, altså man bekjente synder, Stefan Kristiansen var der og gikk ned på kne og bekjente synd fra Norge i den saken her og ba om tilgivelse. Og jeg tenker jo at vi som nasjon faktisk må ta dette innover oss og se hva vi kan gjøre. Hva har vi som kristne da egentlig, tilbake til Nick Vujicic, vi som kristne, hva har vi gjort, hva har vi latt være å gjøre, og hva kan vi gjøre for at vi skal ha en regjering som faktisk er på Guds side av historien. Og jeg tenker jo at i dette her sånn, så vi kan jo be Israel om tilgivelse, men vi må kanskje også begynne med oss selv og rekke ut en hand til våre trosøsken og faktisk stå sammen i denne her åndskampen som i denne spesielle situasjonen der rammer Israel så hardt. Det har skjedd mye også de siste ukene i Israel. Kan du gi en liten oppdatering på hva situasjonen er per i dag? Ja, altså det er som sagt en krig som har pågått nå i over 8 måneder. Og 10. juni så gjorde FNs sikkerhetsråd en resolusjon, hvor de da forlanger egentlig en øyeblikkelig fredsvåpenhvile i Gaza. Og Israel har da akseptert den. Hamas står på sidelinjen fortsatt. Og det er jo, kan du si, noe av det som er ferskest, kan du si, da når vi nå er bare noen dager etter dette her.
Hvordan dette her vil ende, det får vi bare se, men samtidig så er det jo også oppe i nord, så er det jo Hezbollah som har intensivert sine rakettangrep mot Israel fram til april måned, når vi fikk en brief fra ALMA, det senteret som da forsker og gjør undersøkelser på alt det som skjer oppe på nordgrensa. Det, vi besøkte den organisasjonen, og da sier de at det er kun altså innenfor altså en kort distanse fra grensa de rakettene fram til da hadde nådd. Det vi har sett de siste dagene er jo at raketter går ned til Tiberias, alle, rakettalarm går der, i Haifa, Afula, som ligger relativt mye lenger sørover fra grensa mot Libanon i nord. Så det er jo en intensifisering av konflikten. Og man får jo, kan jo ønske at det, og håpe at dette her ikke liksom eskalerer ytterligere, for men samtidig så må vi også tenke på at bak dette her sånn, så er det en fiende som Israel har, og det er Iran. Og den kampen har til nå da vært med sånn proxier, utenom det rakettangrepet og droneangrepet som kom da i april når vi var der nede. Så det er jo klart, i den situasjonen så er det jo mye spenning og mye usikkerhet på hvordan ting skal utvikle seg, men vi får bare håpe og be om at ting roer seg ned igjen. Hva tenker du i forhold til det bildet som blir tegnet sånn i norsk media på konflikten og det som skjer der nede? Tenker du at det norske folk som følger med på vanlige nyheter og leser de vanlige avisene har mulighet til å få noe forståelse av hvilken situasjon det er Israel er i, og hva det er som faktisk skjer der nede? Altså dessverre så er det jo sånn at norske medier i hovedsak har en veldig negativ slagside når det gjelder Israel. Det gjelder NRK, det gjelder TV 2, det gjelder VG, Aftenposten, de store avisene. Sist så var det jo NRK i Trøndelag som hadde en utrolig negativ Israel artikkel hvor man liksom lister opp punkt hva man kan gjøre for å boykotte Israel, hvor man liksom skal gi etter for et behov for å markere støtten til Gaza. Og det er en utrolig skjev fremstilling. Heldigvis så har jo både Vårt Land og Dagen tatt avstand fra dette her og kritiserer NRK for dette her, som da forsvarer seg med at de bare siterer noen, men det er jo ikke slik folk vil oppfatte den saken som de på den måten den blir presentert. Så det er jo liksom den negative siden, så jeg mener hvis man skal prøve å orientere seg på en ordentlig måte, så har jo Dagen skriver jo bra om Israel, Norge i dag selvsagt. Du har for eksempel dokument.no som skriver mange bra, gode artikler om Israel, som man kan lese som en motvekt mot alt det man får gjennom Dagsrevy og de nyhetene. Og et godt råd er kanskje å la være å se på Dagsrevyen. Fordi man blir påvirket rett og slett veldig negativt av det budskapet som de presenterer. Og ved at man da tar innover seg de andre nyhetskildene som jeg da nevnte, og da tenker jeg sånn som NTB er jo også en sånn kilde til veldig negativ Israel dekning. Og står NTB oppe på byline, kan du si, da, under en artikkel, og jeg ser Dagen bruker jo ganske mye NTB-stoff, så bør man være litt sånn skeptisk til det som kommer nedenfor. Men det som Dagen skriver på lederplass, og Vebjørn Selbekk er jo en stor Israel-venn, det holder veldig godt mål, i mine øyne i hvert fall. Så det skal de all honnør for. Så kunne man ønske at de var litt mer kritisk til bruken av NTB, faktisk. Dokument er jo en fantastisk ressurs, mener jeg også, for å kunne få en annen type vinkling enn det du får gjennom våre hovedmedier. Selv så får jeg veldig mye fra Israel, fra Telegram, faktisk.
For å få raske nyhetsoppdateringer på mye av det som skjer, så vil jeg kanskje holde frem Abu AliExpress, som en av mine troverdige kilder der slik. Og som regel så kommer jo da en bekreftelse gjennom media i etterkant, men da får man veldig rask, hvis man vil følge med fra dag til dag, time til time omtrent. Ja. Nei, men så bra. Og ellers så kan man jo selvfølgelig se på Israel-kanalen på Visjon Norge. Kanskje ikke sånn typisk nyhetsoppdateringer, men det er jo veldig mye stoff fra Israel. Kan ikke du fortelle hva som kommer nå førstkommende fredag på, det er jo i morgen klokka 7:30? Ja, i morgen klokka 7:30 så kommer et intervju jeg gjorde i Tel Aviv når jeg var der nede sist, med Michaela Butel, en norsk student som bor i Israel, og som har blitt veldig trigget på det å stå opp for Israel. Så da får vi en ung students betraktninger på hvordan livet er etter 7. oktober. Ja, så interessant. Og det er altså hver fredag klokka 7:30 så er det nye sendinger, og det blir å gå gjennom sommeren også. Ja da, det er hver fredag 7:30 så er det nye programmer, og så kan man også, hvis man ikke rekker å få med seg det, så kan man gå på YouTube og så se programmene på Video on Demand. Ja, ja, men så bra. Tusen takk for at du ble med oss i dag. Bare hyggelig det. Ja. Ja, så da får vi bare oppfordre, hvis du vil høre mer om Israel og disse programmene som Israel-kanalen har, hver fredag klokka 7:30 på Visjon Norge, altså. Nå skal vi gå videre, og vi skal bli med Hans Jakob Bekken ut i naturen igjen. Denne gangen så er det idyll på Linnestranda. Naturfilosofen. Stadig nye områder å oppdage, så man kan jo nesten spørre seg, skal det aldri ta slutt? Nei, det tror jeg faktisk ikke det gjør. Det er så mange steder på kartet som er uoppdaget, som for meg i hvert fall. Og en stadig ny flora av planter og fugle- og dyrearter skal man lete lenge etter også. Her er det jo utløpet av Lirelva, som har dratt med seg veldig mye slam og næringsstoffer gjennom Lirbygdene og kommet ned hit, og så har det fått en veldig sånn næringsrik grunn her, hvor det da vokser veldig mange forskjellige plantevekster, som igjen gir næring til ikke minst fuglene, da, som krever ulike frøtyper og vegetasjon for å trives. Og da får du dette livet som nettopp er her nede ved Linnestranda, heter det visst, her nede da, der Lirelva renner ut i Drammensfjorden. Så det er bare å takke og bukke og spise og drikke av alt man kan få av lyder og lukter og naturopplevelser. Og her nede så er det vel over 200 fuglearter da, som er observert, så det er jo ganske mye. Jeg får ikke å snakke om alle plantearter. Så vi får bare fortsette å oppdage naturen her ifra Naturfilosofen. Nå har vi fått med oss en ung og frisk gjest, og det er Martin Gavea. Hei og velkommen, Martin. Hei, tusen takk for at jeg kunne komme. Ja, du er så glad for at du kunne bli med, og det er første gangen du er med her på Midt på dagen. Så kan ikke du bare begynne med å fortelle litt kort om, hvem er du? Jo, jeg er en gutt fra Mortensrud, 19 år. Satse fotball og elske Jesus. Ja,
Det høres flott ut. Du var inne på det med fotball, for jeg skjønte at fotball var en stor del av livet ditt gjennom barn- og ungdomsårene. Du var en skikkelig fotballgutt. Kan du ikke fortelle litt om det? Jo, jeg har spilt fotball siden jeg har vært liten. Spiller fortsatt, satser og håper egentlig på, om det er Guds vilje, at jeg kan bli en fotballspiller og så bruke den plattformen til å evangeliet og bare spre Jesus egentlig. Ja, og det er jo det som er så fantastisk, fordi at det er ikke så lenge siden du fikk et sterkt møte eller livsforvandlende møte med Gud. Du har ikke alltid vært en kristen. Nei, jeg er ikke vokst opp i en kristen familie, men det skjedde jo i fotballen da. Det var en som startet på laget mitt nå, bestekompisen min, Eivind. Han fikk en skade som førte til at han måtte starte på mitt lag. Og så hadde jeg også en skade som førte til at på en måte vi møttes da på det laget. Ja, så da skaden hans og skaden min førte oss sammen, og man ser nå at jeg møtte han var skikkelig bra, fordi ja, det er noe av det beste som har skjedd. Jeg har jo fått frelse, men han var jo den som dyttet meg, det lille ekstra dyttet jeg trengte da, fordi jeg alltid visst at det var en Gud, men jeg kjente ikke Jesus, og ja, jeg lærte meg å kjenne han etter at jeg møtte Eivind. Ja, for han var en troende. Det var han veldig åpen om det, sånn med en gang dere møttes. Ja, jeg hadde jo en annen kompis på laget som kjente han fra før. Vi hadde spilt på lag tidligere. Så når han kom til laget vårt, så sa han andre kompisen min, Obi, at du burde bli kjent med han her. Han er troende og ja, en veldig bra fyr. Og så ble jeg bare kjent med han, stilte mange spørsmål. Det var en gang hvor vi pratet fra 12 til 10 på morgenen, fra 12 på natta til 10 på morgenen, stopp, bare om Gud, og der åpenbarte Gud treenigheten for både meg og han visste litt fra før, men han fikk litt mer visdom da, og på den tiden så hadde jeg hadde ikke vært i troen, så det er egentlig, ja, det er litt sykt det som skjedde den natten da. Ja, det høres jo helt, jeg tenker på, det høres jo nesten ut som at man kan nesten ikke tro det. Jeg satt og snakket på telefonen fra klokka 12 på natta til klokka 10 på morgenen, og bare om Gud. Da tenker jeg, det er jo ikke normalt. Da er det jo for at han var der midt iblant dere, og ga dere oppenbaring, og ja, så det var en skikkelig begeistret samtale som varte i 10 timer da. Ja. Ja, wow, så sterkt. Så han har virkelig brukt den relasjonen mellom deg og din, han kompisen din da, for å, ja, sikkert dra dere begge nærmere til han. Ja, 100%. Han... Vi bygger hverandre opp i troen hver dag, snakker med hverandre ofte, og ja, Gud brukte virkelig han for å akseptere Jesus da, og det at jeg aksepterer Jesus er jo, det er virkelig, virkelig, det finnes virkelig ikke noe bedre enn evig liv og evig nærvær med Gud da. Ja. Så hvis man ser her på t-skjorten, det står jo, Team Jesus. Så, tøft. Jeg er bare så stolt over å være på lag med Jesus, vinnerlaget. Jesus ja. Har allerede vunnet. Amen. I han så har vi mer enn seier. Når vi går på hans veier og følger hans vilje for livet vårt, så kan det selvfølgelig være kamper underveis og sånn, men vi har løftet på at i han har vi mer enn seier. Ja, så det ble en... Jeg tenker på, det begynte med at du møtte denne kompisen, og at du fikk stille mye spørsmål, du var interessert, og så vokste bare troen fram. Det var en gradvis prosess, en egentlig veldig kort prosess. Jeg tror familien min og vennene mine rundt meg så det også.
For eksempel så før når jeg pleide å bare gå til byen og så ser jeg folk evangelisere og så tenker jeg de her litt rare, hva det de driver med? Men kanskje sånn 2-3 uker etter at jeg aksepterte Jesus som herre og frelser i mitt liv, så var jeg altså ute på gata og bare brant for Jesus. Ja, ja, wow. Så det... han forandrer, ja, han forandrer folk fort og så kraftig. Ja, det skjer noe når du får han og han flytter inn og du har han på innsida. Ja. Ja, så dette med å vandre med den hellige ånd i hverdagen, hvordan har det vært? Jo, det er jo fantastisk. Man ser jo at den hellige ånd er jo talsmannen, en som rådgiver deg, veileder deg. Vi har jo fått den for å komme nærmere Kristus, men den gjør oss også mer lik Kristus, som jeg har forstått det. Så det å vise kjærlighet og alle de åndsfruktene, tålmodighet og ja, alt blir bare bedre. Jeg merker selv at jeg har blitt mye mer en person som viser mer kjærlighet enn før. Og ja, det er jo viktig, det er de to viktigste budene som oppsummert er jo at vi skal elske Gud med hele vårt hjerte og elske det neste som man elsker seg selv. Så ja, det er jo det ånd hjelper til med da. Og det er det jeg strever etter å bli bedre på også. Ja, ja, amen. Man bare slipper han til med sin ånd, så får man den kraften gjennom han, og det er hans kjærlighet som virker gjennom oss, og det er jo helt fantastisk. Exakt. Ja. Du, Bibel og Guds ord, hva har det betydd for deg i denne tida? Ja, det er også, Eivind lærte meg tidlig at Guds ord er kjempeviktig, og Bibelen er jo Guds ord, det som gir oss liv. Så ja, det er egentlig nesten umulig å være en troende uten å lese Bibelen, fordi ja, du trenger det for å bli kjent med Gud. Og jeg har et vers jeg liker ekstra godt siden jeg kom til troen, og det er Romerne 8:28, og for vi vet at alt samvirker til det gode for de som elsker Gud og er kalt etter hans råd, tror jeg, ja, noe sånt i den ja. Så ja, så lenge du hører på den hellige ånd og er lydig og ikke går imot den, så er det ikke mye du kan gjøre feil, altså, fordi alt som skjer med deg er for det beste. Det er ikke sånn liksom litt bra eller noe sånt, men det er faktisk det beste ja. Som kan skje deg. Amen. Og han kan til og med snu de tingene som kanskje i nuet virker vanskelig og sånn, men så vil han snu deg til noe godt. Ja, akkurat som fordi jeg var jo skadet i 9 måneder. Og på den tiden så visste jeg ikke. Ja, man vil jo bli fotballspiller, og så får man en sånn skikkelig stor skade. Det er jo det er vanskelig, men nå i ettertid så jeg er ikke sikker på om jeg hadde møtt Eivind eller blitt kjent med ham på den måten som jeg ble, hvis jeg ikke hadde blitt skadet. Så nå har jeg fått evig liv da, så han gjør noe dårlig om til noe veldig, veldig godt. Ja, amen. Så nå ville du ikke ha tatt sjansen på å vært den skaden foruten egentlig. Ja. Nei. Den medvirker til noe veldig godt. Det største i hele verden, som du sier. Dette med å ha blitt født på ny, blitt kjent med han som er universets skaper, og fått evig liv, fått livet sitt skrevet i livets bok. Navnet sitt, ja. Ja. Jeg tenker på, kanskje det sitter noen der ute som ikke kjenner Jesus, som ikke har møtt han, som ikke har den personlige relasjonen med han. Har du noen ord du vil si til dem sånn helt til slutt? Jeg anbefaler sånn på det sterkeste å bli kjent med han, og jeg føler at mange overtenker det og føler at de må si visse ting, eller de vet ikke hvordan de skal bli kjent med han, men
Det er rett og slett akkurat som å bli kjent med andre folk. For å bli kjent med dem, så må du bruke tid med dem, du må henge med dem. Og det gjør du gjennom bønn, kommunikasjon. Du kan jo prate med han. Bønn er jo bare at du prater med Gud, så det trenger ikke være noe fancy ord, men du kan bare si, snakke akkurat som du hadde snakket med en vanlig person. Og så har vi jo Bibelen da, som er Guds ord, hans egne ord. Så det er jo en veldig god måte å bli kjent med han på da, ved å lese hans ord. Så du hører på han, og du prater med han. Og det vil etter hvert føre til at du får tillit til han, og da tror du på han. Og når du tror på Jesus, så får du den hellige ånd, og så blir du frelst. Og så kan jeg be for de som hører på. Ja, absolutt. Ja. Far, er jeg bare ber for at de som ser på nå, de som følger med og hører det her, om at du bare mykner deres hjerter og øser din ånd over dem. Jeg ber om at de aksepterer Jesus i deres hjerter, og at han skal være fokus og senter i deres liv. Og at de skal bli veiledet av den hellige ånd. Og bli som bli likere og likere deg, Jesus, og gjøre din vilje og bare din vilje. Og at vi alle skal være og gjøre det vi har kalt, det lyset vi har kalt til å være. I Jesu navn, amen. Amen. Du, det var tusen takk, Martin. Det var gode og viktige ord å avslutte dette intervjuet med. Og så må jeg bare si at jeg er så spent på hvilke planer Gud har for deg i tida som kommer. Så må bare Gud velsigne deg rikelig. Og tusen takk fordi at du ble med her i dag og delte med oss. Bare takk til Jesus, ikke til meg. All ære til Jesus. All ære til Jesus. Amen. Ja, vi tenkte vi skulle minne om at vi har en quiz for de som ikke allerede har vært med og svart på den. Så er dagens spørsmål, hvis du har lyst til å være med i trekningen av en flott bok, vi gjør jo trekningen om en liten halvtime. Så hvis du har lyst til å bli vinner av en flott bok, så kan du være med i denne quizen. Og dagens spørsmål er, hvem var Israels første konge? Altså, hvem var det som ble den første kongen, den første som ble salvet til konge i Israel? Vi kjenner jo alle den, eller mange av oss kjenner den historien godt, da folket gikk til Samuel og sa at de ville ha en konge. De ønsket å ha en konge, sånn som de andre landene hadde. Vet du svaret på det, så kan du sende med, altså da sender du kodeord MPD, svaret ditt, pluss navn og adresse til 2210. Og boka som vi har til premie i dag er en veldig flott og viktig bok. Det er Harry Rødner som har skrevet den. Boka heter Svike. Hva regjeringen og kongen i eksil visste om utryddelsen av jødene? Så dette er en veldig sterk bok. Har du lyst på den selv, eller har du lyst til å gi den i gave til noen, så hiv deg med i quizen, for da blir kanskje du den heldige vinneren. Da skal vi sette over til et lite vitnesbyrd fra denne serien vår, Dette glemmer jeg aldri. Dette glemmer jeg aldri. Denne historien glemmer jeg aldri. Som en kristen som har levd med Jesus i mange år, er det mange hendelser som kommer fram. Men en spesiell hendelse, det var mens jeg gikk på folkeskolen. Jeg var blitt frelst, men jeg kjente at jeg behøvde en kraft som kunne hjelpe meg gjennom barneskolen og videre i ungdomslivet. Jeg hadde jo en troende mamma og pappa. De talte i tunger. Snakket mye om den hellige ånds kraft, og jeg lengtet veldig etter å få den kraften. Jeg hadde jo Guds ånd i meg, men den kraften som jeg hørte som mamma og pappa fortalte om, den ville jeg gjerne ha. Det var noe som var vanskelig for meg, fordi at bestemor, når den hellige ånds kraft kom over henne, så var hun så bråkete. Og det hadde jeg ikke sånn, så jeg sa til Gud, jeg vil gjerne ha den hellige ånds kraft, jeg vil gjerne tale til tunger, men jeg vil ikke være som mormor. Jeg vil ikke oppfordre meg som henne. Men du er barmhjertig og nådig.
du kan få det til allikevel. Og så er Gud så generøs da, vet du. Han vet hva vi behøver, og han kjenner oss, og han forstod jo at Carl Georg Rongstad behøvde virkelig å få den kraften. For jeg ble mye mobba på folkeskolen på grunn av at jeg hadde en kristen mor og far, og gikk da på søndagsskolen til jeg var 16, tror jeg, og var på møter det viktigste for meg. Jeg hadde jo en god frelsesopplevelse, men så var det så da at mamma og pappa og bestemor og bestefar begynte å gå litt og høre på gudsamlelsen. Og jeg var med, selvfølgelig, i et ettermiddagsmøte oppe i Nittedalen. Fryktelig mye folk! Der satt jeg, og så sier Åge i ettermiddagsmøtet, i dag skal vi be til Gud for alle som lengter etter å bli døpt i den hellige ånd. Der, jeg lengtet etter det, men jeg ville ikke gå fram. Så jeg, i min ydmyke, stille bønn, jeg sa, Gud, jeg leser i ditt ord, at du ser til oss, og du vet at jeg lengter, men jeg har ikke lyst til å gå fram. Du er mektig, det sier ditt ord. Du kan døpe meg i den hellige ånd. Og du vet også, Gud, at jeg ikke vil oppføre meg som mormor. Og Gud er generøs. Han vet hva vi trenger. Og så møter han vår behov. Og der, mellom min mor og min mormor, der døpte Gud meg i den hellige ånd. Jeg kjente det, og sa bare 2-3 ord i tunger, men det var, og jeg kjente det med en gang, at her var kraften, her var det jeg lengtet etter. Så når vi reiste hjem og kom hjem, og jeg skulle legge meg om kvelden, så sier mamma, Carl Georg, hva var det som hendte med deg i dag på ettermiddagsmøtet? Mamma, sa jeg, og så trillet tårene. Nå har jeg fått det jeg lengtet etter. Og mamma visste jo selvfølgelig kanskje ikke hva det var, men jeg sa, i dag på møtet så kjente jeg ny kraft fra himmelen. Og så fikk jeg noen ord i tunger. Og det kjente jeg at det var helt spesielt. Og når vi hadde sagt godnatt til hverandre, og jeg kom på rommet mitt og lagt meg i senga, da begynte det å boble noe skikkelig. Da talte jeg stille og rolig med Herren i tunger, ganske lenge faktisk. Og så når jeg neste dag gikk til skolen, jeg kunne være 12-13 år, tenker jeg, da kjente jeg det at da hadde jeg fått en ny kraft. Da var ikke mobbinga fra mine klassekamerater så veldig, gikk ikke så mye inn på meg lenger. Og jeg tror ikke, før jeg hadde fått dette, hadde jeg gått hjem fra skolen, grått og vært lei meg. Men etter den dagen gikk jeg hjem fra skolen, glad og fornøyd, og tenkte det at nå skal jeg gå videre med Jesus, og det har holdt fram til i dag. Og dette glemmer jeg aldri. Vi skal ta og se litt på Visjon Norge sin webside i dag. Vi har jo en webside på visjonnorge.com, der det er mye forskjellig innhold. Den blir oppdatert jevnlig. Det legges ut artikler om hva som har skjedd, hva som skal skje på huset, og hva som kommer på TV. Mye forskjellig. I tillegg har vi jo TV-guide med full oversikt over alle TV-programmer som kommer både resten av dagen i dag og i dagene som kommer fremover. Så det er veldig mye fint. Så jeg vil bare anbefale alle sammen, gå inn på den websiden og se. Hvis vi ser her, så ser vi det ligger ute. Noen av de ferskeste artiklene det står om denne konferansen til Norge i dag. Vi skal jo få Trine Over Hansen som skal komme og fortelle oss om den i dag også. Men her går det an å gå inn og se på nettsiden til Visjon Norge. Så er det en konferanse med han Torp, som han skal ha, og det blir mandag 10. juni. Ja, vi får se. Det er i alle fall, den kommer til å bli sendt på TV. Den har vel allerede vært, men det kommer jo til å bli sendt på TV i etterkant. Så der kan man gå inn og lese litt om den. Og så hadde jeg jo lyst til å si et par ord. Dette var jo på Studio Direkte i går. Åndelig styrkeløfter med tøff bakgrunn inntar Studio Direkte 10. juni, altså. Så det var i går. Han gjesta... Så gjestet han da Studio Direkte, og wow, for et fantastisk vitnesbyrd han har om hva Jesus har gjort i livet hans. Så hvis du ikke fikk det med deg, så vil jeg bare anbefale, vi har jo appen
VN-play, der alt sammen ligger tilgjengelig. I tillegg så blir jo disse programmene også lagt ut på YouTube, så det er ikke noe problem å gå inn der og få det med seg heller. Er du glad i å høre gode vitnesbyrd om hva Jesus har gjort i livene til mennesker, så er hans vitnesbyrd absolutt verdt å få med seg. Ellers gå inn på nettsida til Visjon Norge, visjonnorge.com, for å få jevnlige oppdateringer om hva som skjer på kanalen, og TV-guide og andre aktuelle ting. Det er sommer, og det er konferansetid, og i morgen så braker det løs med den første sommerkonferansen som Visjon Norge er med på. Og med meg i studio nå så har jeg fått Trine Overå Hansen, som er sjefsredaktør i Norge i dag, som er arrangør av den konferansen. Ja, Trine. Ja. Du har tid til å komme hit i studio. Når tid reiser du? Ja. Vi må alltid ta en ting om gangen. Det er sånn, kan vi rekke å gjøre masse uten å bli helt utstresset. Vi må bare ta en ting om gangen. Ja, så akkurat nå er jeg her. Ja, og det er bra. Du er veldig flink å disponere tida di. Ja, det vet jeg ikke, men. Ja, bilder. Jeg bare tenker først, det er jo en konferanse som dere har kjørt i mange år. Ja. Ja. Det har liksom vært en tradisjon som går veldig langt tilbake. Og det har jo egentlig begynt med generalforsamling. Mm. Og så har det bare utvidet seg og blitt til et sommerstevne. Ja. For at Norge i dag er jo et aksjeselskap, så derfor så har vi generalforsamling. Og så Norge i dag sin generalforsamling er ikke sånn som alle andre. Her er det vekkelsesmøte. Det er alltid pleier vi å ha helbredelsesmøte med Sir Magne Pedersen. Dessverre kunne ikke han i år. Han snakket med han. Han kom fra Canada på søndagen, så han rekker ikke sommerstevnet vårt. Vi har det litt tidlig i år da. Mm. Men det er bare det som gjør det, hvis noen lurer på hvorfor ikke han er der. Men vi har, i stedet for har vi fått Debbie Rich, så det var jo en ganske god erstatning. Absolutt. Jeg ble ganske begeistret når jeg så den plakaten med alle de flotte, gode forkynnerne og deltakerne. Mm. Ja. Ja, kan du ikke si litt om hva som står på programmet? Jo da, vi begynner jo med generalforsamling. For de som har aksjer, så kan de komme på generalforsamlingen. Det er om morgenen i morgen, fredag, klokka 9, og så er det bønnefrokost. Og det er jo noe som den amerikanske bønnefrokosten ble startet av en nordmann. Så nå prøver vi også å ta bønnefrokost til Norge. Mm. Og derfor så kommer da Lars Enarsson, som er jo en bønnsmann, som var profetisk gaver og veldig spennende forkynner. Jeg hørte han på Jerusalem Prayer Breakfast i Sverige, så det var jo, han er fantastisk, så vi gleder oss til han kommer. Jeg er helt enig, og han har jo mye kunnskap om Israel og bor i Israel. Ja. Og så kommer lokale pastorer i Bergen, Margarita og Ricardo Matos, og mange flere, og vi skal be for de syv fjell, som er liksom ulike samfunnsområder. Sånn at kristenfolket inntar disse områdene nå i tusenårsjubileet for Kristus. Fordi at vi har vært et kristent land i tusen år. Skal vi fortsette å være det, så kan ikke vi fortsette å gjemme oss på bedehusene. Da må vi ut sånn som haugianerne og være en del av samfunnet. Så skal vi selvfølgelig ha Israel-debatt. Det er en fast post på programmet. Nå blir det bare et panel, eller bare og bare. Ofte så liker jo folk det best. Fordi at disse her er motstanderne våre, de tør jo ikke alltid å stille, og det samme skjedde i år. Vi har invitert ulike partier, men nå får vi i alle fall folk som har god kunnskap om Israel. Så det blir spennende debatt, blant annet med Erik Selle fra Konservativt, og Rakel Swisser som er fra Senter mot antisemittisme. Og så blir det Israelsmøte om kvelden med Daniel Aveida, som har vært i krigen i Israel, og Avi Bensen, som er jo en elsket Israels forkynner. Så det gleder vi oss veldig til. Han kommer, det er lenge siden vi har hatt han. Og så, det er bare fredagen. Og så er det lørdagen, da er det minisymposium. Altså, symposium med masse korte taler, sant? Ja. Og da skal vi ha takk for arven fra Jerusalem som har velsignet Norge i tusen år. Det er det som er tema da. Så der er det mange spennende talere. Og så har vi da 25-årsjubileumsfest. Og da er det kake og betasuppe og forskjellig. Den går ikke på TV. Og det samme bønnefrokosten, så de som vil ha med seg
ja, mange av høydepunktene, de må være på bildet til stede da. Og så, heldigvis så filmer Visjon Norge masse også, så de som ikke har mulighet kan få med seg masse av det. Ikke direkte alt, men misjonsmøte klokka 17, det blir tatt opp og sendt senere, så vidt jeg har forstått. Det med Viggo Skagestad, Harald Mydland, Daniel Haddal, og nå har Ture Eriksen fra TX Vikings også sagt at han kommer. Så det var liksom siste tilskuddet der. Ja. Og så er det, om kvelden er det vekkelsesmøte med Jørn Strand og Jan Hanvold. Ja. Så det er jo to, begge to gode vekkelsepredikanter. Ja, wow. Og ja, sikkert flere som må si noe. Og så avslutter vi søndagen med stort vekkelsemøte med Debbie Rich. Og hun er jo også på en konferanse i Åsane samtidig, så de som har lyst til å liksom høre henne flere ganger, for ofte er det jo sånn at forkynnelsen hennes, sånn som kan jobbe med deg, at du kan, hvis du sitter under den forkynnelsen, så kan du gjøre noe med deg. Vi husker jo hvordan det var når hun var på Visjon Norge for noen år siden. Det ble jo skikkelig, skikkelig vekke, så det skjedde masse med mange, mange mennesker. Så, ja, så derfor så går det an å komme på, til oss og høre henne. Hvis man liker forkynnelsen, så kan man dra ut til Åsane, en bitte liten menighet som har hentet henne inn der. Ja, så da blir hun holdt på der videre ut ja, i uka. Ja, mange ja, møter utover uken. Ja. Ja. Så dette blir jo en fest, og det blir sosialt, og det blir musikere også. Vi har blant annet Sissi og Johannes Kringlebotten som alltid er med oss da. Skal vi ha mye lovsang, forskjellige artister. Ja. Ja, det høres fantastisk ut. Jeg, som sagt, når jeg så programmet, så begynte jeg å lure hvordan skal dere få plass til alt det på bakgrunnen ja, i helgen. Ja. Det er tettpakket program. Og det er også noe som ikke står så nøye i programmet. Det er, vi må se litt an været og hva vi får til, men vi håper å få til en utflukt på lørdag formiddag. Sånn, okay. For det har egentlig vært en tradisjon. Ja. At vi har dratt, for eksempel, vi har vært på fjellfestning og vi har gjort forskjellige ting. Så i år hadde vi egentlig tenkt å gjøre noe i forbindelse med tusenårsjubileet. Så det er mulig at vi tar for eksempel en tur inn til Fløyen og går opp på fjellet og ber på formiddagen for å liksom sette i gang dette her med bønn for de syv fjell da. Ja. Hvordan er det for folk som, hvis man vil få med seg alt som du sa, så må man nesten komme dit. Veldig mye blir sendt på TV, men hvordan er det fremdeles mulighet å melde seg på? Er det påmelding? Ja. Er det overnatting? Ja, du kan bare komme, og så kan du bo på hotell i Bergen, og hvis du har bil og kan kjøre frem og tilbake og sånn. Ja. Eller du kan boke deg rom på bildet, det er jo det de fleste gjør. Og da bor jo du på stedet der alt sammen foregår. Hvis du ikke har bil, så kan vi alltid ordne med å hente en eller annen plass, hvis du har store problemer med å komme deg dit. Mm. Men da er det helst at man da bor på bildet, at vi henter deg akkurat når du kommer og akkurat når du skal dra. For ikke til hvert enkelt møte blir det for mye transport. For dette ligger litt sånn på utsida av Bergen da. Og det er ikke et sted der det er så veldig god transportforbindelse. Ja. Men det er ikke påmelding. Men hvis du vil bo på bildet, så går du inn på checkin.no og finner sommerstevnet vårt. Eller du kan ringe inn på 56 316 316. Da ringer du til bildet og bestiller rom der. Og mer info om konferansen, hvor man kan finne det, da må man gå inn på idag.no. ja, der ligger alt sammen, programmet og talerne. Det er mange flere talere enn de jeg har sagt. Så ja, ja, man må inn der og se. Ja. Nei, men så bra. Du, da skal ikke oppholde deg lenger. Da skal du få komme deg videre. Så må jeg bare ønske dere lykke til med konferansen. Og takk for du tok deg tid å stikke innom oss og oppdatere oss litt her. Takk for at jeg fikk komme. Ja, da er denne sendingen også kommet helt mot slutten, og vi skal trekke vinner og quiz. Spørsmålet i dag var jo hvem var den første kongen i Israel, og det var Saul. Og mange hadde svart, og den som vi har trukket ut i dag, det er Ole Johan Mæland. Gratulerer så mye, boka kommer til deg i posten om kort tid. Så da må vi bare si tusen takk til alle dere som har fulgt oss i dag, og følg med oss igjen i morgen. Da er det Liv Søvde Kallevik og Tom Omdal som leder sendingen. Så det tror jeg blir en knallbra sending. Jeg tror kanskje det kommer til å bli en god del fokus på Israel, så absolutt verdt å få med seg den sendingen.
Til slutt så har jeg også lyst til å nevne at det seertreff i Bergen i kveld. Jan Hanvold og Sissi, han har med seg Sissi Kringlebotten blant annet. De har seertreff da på Blå Kors i Bergen klokka 19.00 i kveld. Så har du lyst til å være med på det, så ta kontakt med sentralbordet for mer info, så går det sikkert an å melde seg på. Da gjenstår det bare å si tusen hjertelig takk til alle dere som har fulgt oss i dag. Ha en velsignet dag videre, og følg med på Studio Direkte i kveld. Ha det. Dagen.